Det var et bra håndtak. Det var fint. Her stoppet du. Ja, stoppet deg seg selv. Da er det deg til. Skal du ha frysinsengen? Nei, tenker jeg. Du kan klatre på... Hvis du tar til høyre for første palme, og venstre for neste, og så til høyre og rundt den siste. Palmen? Ja. Mm. Så binder du deg... Tar du tre runder rundt den siste, sånn at du sitter fast. Det er bra å ha palmer som referansepunkt. Ja. Du tar klatretøy, dame. Det er for noe dritt, da. Det er litt steil og møkk, altså. Se her, ja. Ser ut som du har med deg en litt tjukk sytro. Skal du hekle litt på toppen, eller hva er det? Det er et ord jeg pleier med nå, vet du. Ja. Nye teknikken vi skal prøve å ta i bruk. Ja. Som jeg er veldig skeptisk til, og du er positiv til. Ja. Men det er ikke utprøvd enda, så vi får se. Ja. Jeg tror jeg velger å la deg bære deg dritten her nå, så tar jeg... Ja, det gjør det, ja. Jeg klatrer uten friskjenser og... Okay, ja. Det er liksom ikke så jævlig. Det er ikke styggkalt. Det er ikke styggkalt. Jeg har jo fryset mer enn det jeg gjør nå før. Det her, da. Skal jeg smål på den, da? Faen, det er tunge greier. Ikke se der. Tjukke greier. Se her, ja. Sånn, ja. Ja vel. Tror bare... Kutt, bror, da. Så, ok. Ja vel. Inni der, ja. Det ligger kameraet løst oppi her, sånn. Oppi tegnet? Careful with that. Yes.